Stjernen ute etter å snu flisa etter nyttår. Første muligheten fikk de borte mot Lørenskog. Ingen skåringer i den første perioden, men i den andre braker det løs. Christian Tygesen sender hjemmelaget foran 1-0 etter 4-23. Tre minutter senere og hjemmelaget spiller i powerplay. Tobias Lindstrøm utnytter det og sender Lørenskog foran 2-0 etter assist av Anders Fredriksen og Knut Erik Spets. Stjernen er mer og mer utover i perioden, og det skal gi resultater. Henrik Høglund reduserer til 1-2 etter 11.38 av den andre perioden. En god Pål Grotnes holder Stjernen inne i kampen lenge i den tredje perioden, men etter 16.52 må han gi tapt. Jonny Brun setter inn Lørenskogs tredje og kampens siste skåring. Hjemmelaget slår Stjernen 3-1.